President, et par dager før statsbudsjettet ble lagt frem, så holdt statsminister Stoltenberg en tordentale til Arbeiderpartiets landsstyre. Han sa, sitat, «Det vil komme protester i høst, og det kommer høylytte krav. Vi skal styre unna alle feller som er fristende på kort sikt. Vi skal gjøre nei til en dyd.» Sitat slutt. President, talen ga en god analyse av de mange utfordringene Norge står overfor som nasjon. Vi er i en situasjon hvor mange europeiske land er i krise, hvor vi må regne med usikkerhet og lav vekst i mange år. Det betyr også fallende etterspørsel etter norske varer, og dermed usikkerhet for mange arbeidsfolk ved våre eksportbedrifter. Budskapet fra statsministeren, det var nok at vi må prioritere dersom vi skal skape trygghet og velferd. Budskapet var så klart at det nesten ga hornmusikk i brystet. Ikke fordi at det er spesielt morsomt å si nei, men fordi det er helt nødvendig for å kunne si ja til noe bedre. Skal vi bygge Norge som kunnskapsnasjon, og skal vi styrke konkurransekraften til jobbene og til bedriftene, ja, så må vi også være villige til å si nei til noe som ikke er fullt så viktig. Men da statsbudsjettet ble lagt frem, så ble det ganske stille. Få protester, få høylytte krav, men mange skuldertrekk. Kanskje ikke så rart, fordi at de aller fleste av oss har det bra i Norge. Vi har god lønnsutvikling, vi har lav arbeidsledighet, og vi har sterke statsfinanser. Men den viktigste grunnen til at det ble stille, er at prioriteringene mangler. Regjeringen gledet seg i stedet over å kunne bruke flere titalls milliarder mer i 2012 enn i 2011, og smurte pengene tynt utover. Det er ikke regjeringens analyse det er noe galt med, men gode analyser hjelper ikke dem som mister jobben. Og jeg tviler også på at fremtidige generasjoner vil takke dagens politikere for en god analyse dersom vi ikke lykkes med å bygge Norge som kunnskapsnasjon. Den krisen som nå herjer flere europeiske land, har primært sin forklaring i at blant andre greske og italienske politikere har lånt mer enn de kan betale tilbake, og har brukt mer enn det de skaper. Ja, ganske enkelt, de har ikke holdt orden i økonomien. I går så varslet finansministeren at budsjettets vekstanslag er for optimistiske. Det er et signal om at den europeiske krisen også får konsekvenser for Norge og norske arbeidsplasser. Utfordringen for mange bedrifter som lever av eksport er at de nå møter et fallende marked med en norsk krone som har styrket seg, og med en tung ryggsekk med særnorsk høyt kostnadsnivå og særnorske skatter. Problemet er at våre bedrifter har tapt konkurranseevne hvert år under rødgrønt styre. Fra 2000 til 2005 økte verdiskapingen per timeverk i industrien med 25%. Det ga grunnlag for at man kunne ta ut høyere lønn, mer velferd eller styrke konkurranseevnen. Siden den gang har produktivitetsveksten falt, samtidig som lønnsutviklingen har vært høyere enn hos våre handelspartnere. Resultatet er tapt konkurranseevne, og det kan føre til tap av arbeidsplasser. Dette er egentlig ikke mine ord, men dette er noe man kan lese rett ut av nasjonalbudsjettet. Når vi konfronterer Arbeiderpartiet med disse utfordringene, så er svaret den sterke veksten som var i antall arbeidsplasser fra 2004 til 2008. Og så unnlater man å snakke om at Norge de 3 siste årene har tapt mange arbeidsplasser i private bedrifter. Hva er så Høyres svar? Jo, Høyre vil skape trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft. Vi fremmer en serie forslag i vårt alternative budsjett som har som formål å bygge Norge som kunnskapsnasjon og styrke konkurransekraften til våre bedrifter og våre arbeidsplasser. Vi har en stor satsing på etter- og videreutdanning for lærere. Ganske enkelt fordi at en god lærer trumfer alt.
Mens den rød-grønne regjeringen i år har senket ambisjonene for antall lærere som skal få etterutdanning, så mer enn dobler vi innsatsen for etter- og videreutdanning for våre lærere. Vi sørger for at de minste barna, fremfor å få leksehjelp av assistenter, skal få flere undervisningstimer med skolerte lærere. Mens regjeringen har satt bremsene på i bevilgningene til forskning, har lagt ned Forskningsfondet og avviklet gaveforsterkningsordningen, så vil Høyre satse mer på forskning, opprettholde Forskningsfondet og gaveforsterkningsordningen, fordi vi trenger å skape mer, fordi vi må ha mer informasjon for å legge til rette for de nye arbeidsplassene. Høyre vil styrke konkurransekraften. Vi bruker like mye oljepenger som regjeringen, men vi flytter veksten i budsjettet fra direkte næringsoverføringer, fra statlig administrasjon og drift, og over til investeringer i kunnskap, i infrastruktur og vekstfremmende skattelettelser. Og ja, det er moderne og riktig å senke skatter som bidrar til at det blir mer lønnsomt å jobbe og mer lønnsomt å investere i norske arbeidsplasser. Det er Høyres viktigste skatteprioriteringer. Det er å senke skatten for de med de lave og vanlige lønnsinntektene, og det er å redusere en særnorsk skatt på sparing og investeringer i norske jobber. Det er helt nødvendig i den situasjonen som vi er nå. I løpet av de rød-grønne årene så har det blitt flere fattige. Det er blitt flere fattige barn, det er blitt flere bostedsløse, og rusmisbrukere som ønsker å komme ut av rushelvete, møter lengre køer og lengre ventetid. Høyre er opptatt av at vi skal ha gode velferdsordninger i Norge, men vi mener også at det er på tide å diskutere hvordan vi kan få velferdspolitikken til å virke bedre. Vi er opptatt av at arbeid er veien til velferd. Derfor så satser vi mer på målrettede arbeidsmarkedstiltak som skal gjøre veien inn i arbeidsmarkedet tettere, og som skal gi mer trening i arbeidslivet. Derfor foreslår vi målrettede tiltak som innebærer støtte til fritidsaktiviteter, språkopplæring, og vi foreslår lavere barnehagepris for de som har de aller laveste inntektene. Høyre åpner også for samarbeid med private for å løse flere av våre velferdsutfordringer. Dette er en omlegging for å bidra til at vi fortsatt skal styrke velferden, men også for å få en velferdspolitikk som virker. Så vil jeg til slutt også understreke gleden av at de borgerlige partiene har funnet sammen på viktige områder. Det er ikke noe nytt eller noe særegent for de borgerlige partiene i opposisjonen å legge frem sine alternative budsjetter og markedsføre egen politikk. Det gjorde også de rød-grønne partiene. Man kan av og til få inntrykk av at også den rød-grønne regjeringen legger frem forskjellige budsjetter, men det er noen annen historie. Men jeg er glad for at de borgerlige partiene har funnet sammen på viktige punkter. De borgerlige partiene står sammen om en viktig satsing på forskning, som er en viktig investering for fremtiden. De borgerlige partiene står sammen om et løft for frivilligheten. Ja, der regjeringen har sviktet sitt eget løfte til frivilligheten, så øker vi momskompensasjonsordningen med 200 millioner kroner, bedrer gaveforsterkningsordningen og bidrar også til å fjerne en del byråkratiske ordninger for de frivillige organisasjonene. Vi bedrer spareordningene for ungdom som nå vil møte en høyere barriere inn i boligmarkedet, så bedrer vi boligspareordningen for ungdom. Vi sørger for vesentlige forbedringer i pensjonssparing, privat pensjonssparing, slik at vi skal motivere flere til å spare til egen alderdom. I tillegg så foreslår også de borgerlige partiene å innføre såkalt nøytral moms i staten. Hva er det? Jo, under den borgerlige regjeringen så innførte vi nøytral moms for kommunesektoren. Det innebar at for kommunene så ble det like billig å kjøpe varer i markedet som å produsere varene selv. Det samme ønsker vi nå å gjøre i statlig sektor. Så fremfor at helseforetak skal bygge egne vaskerier fordi at de møter en momsbarriere i møte med private bedrifter, så ønsker vi å gjøre dette nøytralt. Det innebærer at det blir mer konkurranse om
å levere varer til det offentlige sektor, og det vil redusere offentlig sektors utgifter til innkjøp. Med dette så tar jeg opp de forslag som Høyre fremmer alene eller sammen med andre partier. Da har representanten tatt opp de forslagene han selv omtalte. Det blir åpnet for adgang til replikkordskifte. Det er første replikant, og det er begrenset til 6 replikker. Første replikant er representanten Torgeir Micaelsen, deretter representanten Knut Storberget. Micaelsen, vær så god. Ja, jeg vil tilbake til det som jeg tok opp i mitt innlegg, nemlig at jeg synes at situasjonen er såpass alvorlig nå at jeg trodde det kunne være mulig for et ansvarlig, i hvert fall tilsynelatende parti som Høyre, at man kunne stå sammen med regjeringen om en felles virkelighetsforståelse, og at vi nå samler alle kreftene mot et veldig urolig økonomisk uvær som brygger opp på kontinentet, som kan ramme norske arbeidsplasser, og som kanskje allerede i dag er i ferd med å slå innover over landet. Og derfor vil jeg gjenta, jeg synes det derfor er litt rart at når man leser innstillingen, så får man inntrykk av at man prøver å konstruere en virkelighet som er i hvert fall veldig annerledes enn hvordan jeg leser den. Hvor man omtaler Norge og norsk næringsliv blir utsatt for særnorske høye skatter, for eksempel, som Høyre skriver i innstillingen. Eller når det gjelder produktivitetsveksten, som er helt riktig det representanten Stane sier, men det er helt avhengig av hvilken tidsserie man velger å plukke fra. Eller når man ikke anerkjenner at man etter 2005 har skapt mange tusen nye jobber. Hvorfor driver representanten Høyre med dette? Sanner, vær så god. Når jeg hører replikken, så får jeg inntrykk av at representanten ikke hørte på mitt innlegg. Fordi jeg pekte jo nettopp på at vi lever i et godt land, har lav arbeidsledighet, sterke statsfinanser, og at det er skapt mange nye arbeidsplasser i perioden 2004 til 2008, men at vi siden den gang har tapt mange arbeidsplasser i private bedrifter. Så jeg har lyst til å minne om at Høyre var det første partiet som under finanskrisen tok kontakt med Arbeiderpartiet og sa at vi ønsker å stille opp og stå sammen med regjeringen i den vanskelige situasjonen. Det samme har vi skrevet inn i finansinnstillingen denne gang, at hvis det er påkrevet, så stiller Høyre opp. Det er vår historiske tradisjon, og slik kommer vi også til å opptre i den situasjonen som er nå. Men jeg har inntrykk av at når Arbeiderpartiet sier at vi skal stå sammen, så betyr det at vi skal mene det samme som Arbeiderpartiet. Og det kan man jo ikke forvente. Høyre er opptatt av at vi skal bygge Norge som kunnskapsnasjon, og at vi skal styrke bedriftenes konkurranseevne, og vi har mange gode forslag som jeg mener at også regjeringen bør ta seg tid til å lese. Da er neste replikant representanten Knut Storberget, deretter representanten Karin Andersen. Storberget, vær så god. President, det er med spenning jeg leste opposisjonens alternative forslag til budsjett, særlig med henblikk på om man klarer å samle seg om viktige størrelser opp imot fordeling. Ser man på innslagspunktet for toppskatt, fullt sprik, nærmest 4 alternativ. Ser man på formuesskatten, fullt sprik, 4 alternativer. Ser man på minstefradraget, som man i det minste kanskje kunne forutsette at man kunne bli enige om prosentsatsen, 4 forskjellige prosentsatser. Det er ett fellestrekk i opposisjonens forslag, og det er at de er grunnleggende urettferdige. Det er de som tjener mest, som får store skatteletter, i motsetning til de som tjener minst. Mitt spørsmål til representanten Sanner er, vil det noen gang inn mot valget i 2013 bli mulighet for norske velgere å få øye på en viss grad av enighet på borgerlig side når det gjelder viktige fordelingspolitiske spørsmål? Sanner, vær så god. Svaret er at ja, det finner man hvis man leser i innstillingen. Så vil man se at de borgerlige partiene trekker i samme retning i mange av de spørsmålene. Og det var jo også representanten Storberget innom. Og noe av det aller viktigste er å øke minstefradraget. Kristelig Folkeparti øker minstefradraget, Venstre øker minstefradraget, Fremskrittspartiet gjør det, og Høyre gjør det. Og hvorfor øker vi minstefradraget? Jo, fordi det kommer de med de laveste og vanlige lønnsinntektene mest til gode. Det gjør det mer lønnsomt å arbeide enn å være på trygd. Det gjør det mer lønnsomt å jobbe heltid enn å jobbe deltid. Det er det viktigste skatteløftet vi gir. Det største skattelettelsen, det er å øke minstefradraget. Dernest kommer reduksjon i formuesskatten. Å redusere formuesskatten, det er ikke urettferdig, det er rettferdig.
Fordi at formuesskatten, den må man betale helt uavhengig av om bedriften går med overskudd eller underskudd. Og i den situasjonen vi er nå, hvor det handler om å trygge jobber, ja, så mener jeg at Arbeiderpartiet bør lytte til Roar Flåthen, som er enig med Høyre at vi må gjøre noe med formuesskatten. Neste replikant er representanten Karin Andersen, og deretter representanten Per Olaf Lundteigen. Andersen, vær så god. President, Høyre snakker veldig fint for tida om både fattige unger og at flere skal komme i arbeid. Men når jeg har sett på budsjettet hva Høyre gjør, så er det gammeldags høyrepolitikk. Høyre beholder 240 millioner kroner til betaling for at kvinner skal holde seg hjemme og ha ungene sine unna barnehagen og ikke være i jobb selv. Mens de tar altså over 1 milliard i året fra enslige forsørgere, som regjeringen vil beholde ordningen for, slik at de kan ha en sikker inntekt mens de kvalifiserer seg til jobb. Vi vet at det å kvalifisere seg for jobb er uhyre viktig for de som er enslige forsørgere, og de trenger en trygg inntekt mens de gjør det. Og enslige forsørgere er i en annen situasjon enn andre mennesker, fordi de har større krav på seg selv. Og jeg lurer på, hvorfor Høyre tror at Norges rikeste mann trenger 3 millioner kroner i skattelette, mens det er pengene til 85 enslige mødre. Vær så god. Det var mange problemstillinger på en gang, men la meg svare på hvorfor Høyre legger om overgangsstønaden for enslige forsørgere. Det er fordi at vi ønsker å skape en tettere vei inn i arbeidslivet. Vi beholder den i 1 år og gir unntak med mulighet til forlengelse for de med sterkt funksjonshemmede barn og de som er i utdanning. Og så bruker vi de pengene til arbeidsmarkedstiltak, til arbeidstrening og til å lage en tettere vei inn i arbeidslivet. Men jeg synes, før SV kaster stein på Høyre, så synes jeg SV bør sørge for en politikk som innebærer at det blir færre fattige i Norge, færre fattige barn, færre bostedsløse og kortere ventetider for de som ønsker å komme ut av rushelvete. SV er et parti med høy selvtillit, men lav selvinnsikt når det gjelder en velferdspolitikk som virker. Og det er sånn at representanten Andersen har bedt om ytterligere en replikk, og det er plass til på replikkordlista, så hun får da anledning til det før representanten Lundteigen får sin replikk. Andersen, vær så god. Ja, det første er tydelig at representanter Sanner og Høyre ikke forstår hvordan regjeringens opplegg for overgangsstønaden er, nemlig at man skal være i aktivitet og kvalifisere seg fra yngste barnet er 1 år. Og at det er et krav i vårt opplegg, men poenget er at du skal ha en sikker inntekt mens du gjør det. Og være trygg på det, og veien fram til arbeidslivet er lang. Så er det slik, at Høyre tar 1 milliard kroner av inntektene til de fattigste barnefamiliene i dette landet, og så gir de tilbake 250 millioner kroner. Og så synes de at det er en bra fordeling. Mens på skattesiden gir de altså skattelettelser for eksempel til Norges rikeste mann, som er Johan H. Andresen. Tilsvarende inntekten til 85 enslige mødre. Det de skulle ha et helt år å leve av, mens de kvalifiserer seg for å komme i jobb. Det er Høyres fordelingspolitikk. Sanner, vær så god. Jeg synes at representanten Andersen burde tatt seg en liten reiserunde langs kysten og snakket med de mange små og mellomstore familieeide bedriftene, som virkelig sliter med å få endene til å møtes, som sliter med å betale lønninger, som sliter med å få til nye investeringer, men som allikevel må betale formuesskatt til den norske stat. Bedrifter som går med underskudd, og som jobber hver eneste dag for at folk skal ha en jobb å gå til, må allikevel betale formuesskatt. Det er det det handler om, formuesskatten. Det handler om å sikre at bedrifter har mulighet til å investere og skape nye jobber. Det er grunnen til at Høyre ønsker å trappe den ned. Så har jeg svart på hvorfor vi legger om overgangsstønaden for enslige forsørgere. Vi mener at det er viktigere å hjelpe folk til å få en tettere vei inn i arbeidslivet, få arbeidstrening og lønn, fremfor å stå utenfor og få støtte.
Da neste replikant representanten Per Olaf Lundteigen, som så langt siste inntegnet replikant. Lundteigen, vær så god. Representanten Sanner sier at borgerlige partier står sammen. Nei, borgerlige partier i denne salen, etter Høyres definisjon, står ikke sammen om de store tallene. Et eksempel, Høyres økonomiske politikk er negative ord for arbeidsfolk i distriktene. Høyres budsjett for 2012 er forutsigbart. Negative symboler er minus 1,7 milliarder til matproduksjon, minus 1,5 milliarder til KRD for å motvirke sentralisering av arbeidsplasser og folk. Det er sterk kost for flittige arbeidsmaurere i distriktene som prøver å skape seg et utkomme, som hver dag arbeider for å sikre sin familie og sin ungdoms framtid. Hvorfor ønsker Høyre en enda sterkere sentralisering av arbeidsplasser og bosetting i Norge, noe som er resultat av blant annet denne flyttingen av 3,2 milliarder kroner? Sanner, vær så god. Ja, her legger representanten Lundteigen premisser til grunn som ikke er riktig. Jeg har lyst til å minne om at da Høyre satt i regjering, så ble det flyttet ut vesentlig flere arbeidsplasser fra Oslo og til Distrikts-Norge og til regioner enn det som er gjort med Senterpartiet i regjering. Vesentlig flere ble flyttet ut. I tillegg så er Høyre opptatt av at den beste distriktspolitikken, det handler om å legge til rette for verdiskaping. Derfor så foreslår vi blant annet mer såkornkapital. Jeg har registrert at Arbeiderpartiets ordfører i Trondheim ber regjeringen om å komme med såkornkapital, noe de har lovet i hvert fall 1 år. Ja, hvis Lundteigen er enig i at såkornkapital er viktig, så kan han stemme for Høyres forslag i dag. Hvis han er enig i at det er viktig å legge til rette for bedre veier i Distrikts-Norge, så kan han stemme for Høyres forslag i dag. Å bevilge 1 milliard kroner mer til vei, det er den beste distriktspolitikken vi kan føre. Og da går også den siste replikken til representanten Lundteigen. Vær så god. Det er interessant å høre her at Høyres finanspolitiske talsmann egentlig forsøker å skape det inntrykk at Høyre ønsker å svekke sentraliseringen. Altså at den skal motarbeide den utvikling som i dag veldig mange ungdommer føler, og som de tar konsekvensen av i sitt yrkesvalg, fordi de flytter til Oslo og tilliggende herligheter. Såkornkapital er viktig, veier i distriktene er viktig, men det som kjennetegner Høyres politikk når det gjelder veier, det er jo at den harselerer over. En harselerer utrolig sterkt over samferdselsministerens satsing på veier over hele landet. Det er ikke der det skal bygges veier. Har en altså lagt opp til å endre også prioritering av hvor det skal bygges veier fra Høyres side nå? Da må det uttrykkes tydeligere, Sanner, vær så god. Jeg tror representanten Lundteigen ville stått seg på å snakke litt tydeligere, fordi jeg tror det som egentlig stikker Lundteigen, det er at Høyre reduserer en del av de direkte næringsoverføringene. Og det vedstår jeg med at vi gjør. Vi mener at det er mye viktigere å legge til rette for næringslivet gjennom bedre generelle rammebetingelser, gjennom lavere skatter, bedre veier og mer såkornkapital, enn å øke de direkte næringsoverføringene. Og så stiller Lundteigen et spørsmål om det er slik at Høyre er imot sentraliseringen. La meg heller snu på det og si at Høyre er for sterke regioner. Høyre er for sterke regioner i hele Norge. Det er jeg overbevist om er den aller beste distriktspolitikken. Sørge for at vi bygger opp under miljøene i Harstad, i Bodø, i Tromsø, i Alta, i Trondheim, i Bergen, på Hamar. Representanten Lundteigen burde jo registrere at norske velgere har stemt Høyre ved kommunevalget. Fra nord til sør, fra øst til vest. Og det er fordi at de støtter opp under vår politikk, som også innebærer sterke regioner og sterke distrikter.